Kom igjen. Å tape mot Kira og Natasha, det går ikke an. Det er det verste jeg har vært med på i hele min karriere. Det går ikke an. Vi tapte mot to jenter, Tommy. På grunn av deg. På grunn av meg? På grunn av deg. Det var på grunn av deg at vi tapte. Det var du som boksa til meg midt i fleisen som gjorde at Kira fikk pinna meg 1, 2, 3. Så du, du kan ikke komme i veien når du blir rasjert av Kira. En jente, Tommy. En jente. Det går ikke an. Du er ganske sterk, da. Jeg er så lei. Du er lei. Jeg er lei. Jeg er lei. Hva er du lei av? Du er lei av å ha den beste wrestleren på tag-teamet ditt? Beste wrestleren, når han dukker opp, de gangene du faktisk gidder å møte opp. Vet du hvor mange ganger Natasha har vært tag-team-partneren min bare for at du ikke har kommet, eller? Er du klar over hvor mange ganger det er? Jeg kan ikke telle på en hånd, i hvert fall. Hei, vi må prioritere her. Norgesmestertittelen, den skal jeg ha. Jeg kan ikke drive og gå tullekamper sammen med deg. Og kjeft, du skal ha Norgesmestertittelen. Kjeft til meg? Du skal ha Norgesmestertittelen. Selvfølgelig skal jeg ha den. Men du møter ikke opp engang når du har en match mot Adrian Storm. Jeg var syk! Det er lov å være syk! Jeg tar den neste gang! Tror du ikke jeg har wrestlet fyllesyk før? Jo, det skal jeg faen meg love deg du har, det er derfor vi taper hele tiden! Hei, taper. Taper, ja. Forrige match, Vendetta mot Samhain. 140 kilo, Tommy P! Bare slenger Samhain ned i bakken. 1, 2, 3. 140 kilo utrent masse, det er ikke noe å skryte av, Tommy! Ja, det er verre å løfte det, skal jeg si deg. Det var sånn klumper. Fy faen, du er, vet du hva? Du er så brukelig! Nå har jeg bært dette tag-teamet. Hele veien, jeg vinner kamper, jeg er bedre enn deg, Tommy. Du kan bare være sterk, du vinner jo ikke kamper. Når er det du vant en kamp sist? Vet du hva? Jeg skal gi deg en mulighet til å vinne en kamp, ok? Takk. På neste WWF-show. Ja. DJ, Tommy P. Hvem skal vinne den kampen? Det er meg selvfølgelig. Og hvem er den beste i TNT? Nei, helt greit. Det må jo... Det må jo bli den letteste kampen i historien. Yes!